Det er 10, 8, 7, 4, 3, 2, 1, kjør! 3 høyre, 40, 3 venstre over krøn, omgående kort 2 høyre. To venstre over krøn, kort 6 høyre til gupp, omgående 4 høyre over krøn, 50. Feildosert 3 venstre over krøn, åpner 50. Kort 3 høyre minus 50. Kort 3 venstre pluss 4 høyre. 4 venstre, hold inner over krøn. Hold venstre, krøn, omgående kort 5 høyre minus, kort 4 venstre. Da er du litt etter. Her er 2 høyre. Nei, det er 2 høyre her. Ja, i veidelet. Ja. 5 venstre, nyper, over krøn lang, krøn 100, 5 høyre over krøn, hopp 80. Kort 4 venstre over krøn 100. 3 venstre åpner hold inner 60. Det er jævlig glatt. 2 venstre over krøn nyper 50. Krøn omgående 2 høyre lang nyper 50. 6 venstre over krøn, 40. Kort 4 høyre i veidelen, nyper 50. Den er nyper. Ja. Krøn, varning, 60. Kort 3 venstre over krøn, 60. Kort 3 venstre her. 4 venstre pluss, 30. 4 høyre over krøn, halvlang, nyper. Opp 50. Krøn 30, omgående 6 høyre over krøn. Varning 50, glatt 2 venstre, hold inner. 30. Kort 5 høyre, 5 venstre over krøn. 5 høyre, 30. Kort 5 venstre, hold inner over krøn til 3 høyre minus 60. 4 venstre, hold inner over krøn, ned 30, gupp 60. Hold venstre krøn, omgående smal 2 høyre i veidelet. Denne nyper også. Ja. Hold venstre over krøn, 3 høyre halvlang over krøn, 50. 5 høyre nyper 4, varning 30, 2 venstre lang nyper, krøn trang, kort 2 høyre, hold venstre over krøn. To høyre. Så holder du venstre over krøn. 5 høyre over krøn, halvlang, 5 venstre, varning, 50, åpning, 3 venstre, nyper, hold inner, 80. Klemte ubrøyt. Krøn, kort 3 høyre, kort 2 venstre, 30. Kort 3 høyre, 50. Hold venstre over krøn, omgående kort 5 høyre. Krøn ned i kort 3 venstre. 5 høyre over krøn, 50. Krøn usynlig stor gupp. Krøn 60. 5 høyre. Hold fast. Usynlig stort gupp igjen. Hold venstre over krøn. Kort 2 venstre over krøn, 20. Varning 4 venstre over krøn, 2 høyre. 2 høyre. Over bru, 20. 2 høyre.